daha adresli bir ton falan. Da arabamı. Dame comer la traña. Den nevnte noe med rødt hus og en metalldør vendt mot havet.
Dokumentene vendte nå under bakken. Vi finner politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Thank you.
Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Det var siste.
matad us! Ah!
faen, jeg skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med deg? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Jeg er så stolt av deg, Solveig.